Velkommen bak luke nummer 1 i TV2.no's julekalender. En kalender som i sin helhet viet håndballjentene og EM som starter om 6 dager. Og hver eneste dag fram til julaften kan du vinne flotte premier her i vår julekalender. Hodetelefoner som kan brukes både med og uten ledning. En såkalt powerbank som en, ja, en strømstasjon rett og slett som du kan lade både det ene og det andre på, og ikke minst denne flotte baggen her. Alt dette har en verdi av eller på 1700 kroner. Premien levert av Gjensidige. Første quizzen i vår julekalender. Her årets EM-maskott, og vi skal spørre håndballjentene hvilket dyr de tror det er. Hvilket dyr dette, Heidi Løke? En tiger. En bjørn. Bjørnerev. Nei. Det hunden Max, det der, vet du. Ser det godt. Så det en hund? Ja. Det en hund. Rev. Det var første jeg tenkte på. Nora Mørk. Løve. Løve fra Nora. Hva sier du, Karo? Jeg tror det en sånn, hva skal jeg si, den sveisen der, var litt sånn om det en lemur eller, det veldig glad i hjertet. Nei, hun tok jo mitt alternativ løve da, så da får jeg si katt da. Ja, der har vi kattalternativet. Forresten veldig sprek, den løp Budapest-marathon. Kan jeg endre alternativ? Nei! Da har dere fått ganske mange fine alternativer av håndballjentene. Huk av på det riktige svaret, og så kan dere være med og vinne flotte premier. Husk, ny quiz i morgen bak luke nummer 2. En vinner hver dag får trådløse hodetelefoner fra Philips, Deltaco Powerbank og en duffelbag fra North Face. Premien har en samlet verdi på 1700 kroner og levert av Gjensidige. Så klikk deg inn på TV2.no's julekalender nå.